da med noen øvelser, noen yogaøvelser for å myke litt opp i kroppen, få i gang pusten. Og så kjører vi Tabata, og da bruker jeg en app som jeg har på padden min her. Så skal jeg forklare litt mer og vise de her Tabata-øvelsene etter hvert. Så du kan starte nå med å legge deg i barnet. Så sett stortærne sammen, ha litt avstand mellom knærne dine, og så senker du baken rolig ned mot perlene dine, så langt ned som du vil. Og så går vi inn i en sidestrekk herifra. Så ta med deg armene dine nå over mot høyre. Kanskje til og med på yttersiden av høyre mattekanten. Og så strekker du dem langt fra deg. Puste rolig inn. Og puste ut gjerne med åpen munn. Et par ganger til her. Pust inn. Og ut. Så kjenn at du strekker godt på hele venstre siden. Pust inn. Og slipp ut. Og så går du over på andre siden. Gjør det samme her. Strekker armene fra deg. Puste rolig inn. Og ut. Et par ganger til her. Se om du får til å åpne opp litt ekstra på høyre siden din, mellom ribbeinene, midja, og kom tilbake igjen her og finn veien opp mot alle fire. Vi tar fire katt og ku, så pust inn, slipp magen, løft brystet og send sittekulene opp på taket, og pust ut, krum, skyv gulvet fra deg, dra haka litt inn mot brystet. Tre ganger til her, følg din egen rytme. Innpusten slipper du magen din, og på utpusten drar du ned det sjela magen din innover mot ryggsøylen. Og siste gang her. Tilbake mot alle fire. Her kan du ta med deg høyre foten din fram, så du nå har ankel cirka under kneet. Gjerne legge teppet under det venstre kneet ditt. Eventuelt skyv venstre kneet ditt litt bakover på matta, og så senker du deg rolig fram, løfter brystet fram, kanskje løfter fingertuppene dine litt av. Slapp av i skuldrene dine. Og så skyver du deg tilbake, kom opp på høyre hælen din, skyv høyre hælen din ned i gulvet. Strekk ut høyre foten så langt ut som din vil. Og så flytter vi to ganger til her, så du puster inn, ruller deg fram. Puster ut, skyver deg tilbake. En gang til, puster inn. Og ut. Tilbake her. Vi tar med en vridning. Plasser venstre håndflata eller fingertuppene ned i gulvet. Og pust inn. Ta med deg høyre armen din oppover mot taket. Skyv høyre håndflata ned i gulvet. Forleng. Unnskyld, venstre håndflata. Det går litt i ball i høyre og venstre. Og til høyre håndflata oppover mot taket. Pust inn. Og puste ut. Og ta med deg høyre foten tilbake. Vi gjør det samme på andre siden. Venstre foten fram. Eventuelt spasere høyre kne litt bakover. Kom opp på fingertuppene, kanskje løfte dem litt av. Løfte brystet. Puste inn. Og ut. Og så skyver du deg tilbake. Venstre hælen. Skyver venstre hælen ned i gulvet. Puste inn her. Og ut. Og så flyter vi to ganger mellom de her to, så pust inn, rull deg fram, pust ut, skyv deg tilbake. Pust inn, rull fram, løft brystet, pust ut, skyv tilbake. Og så fram igjen, og så var det vridninga, høyre hand i gulvet, pust inn, ta med deg venstre arm opp mot taket, skyv fram med høyre håndflate, strekk fingertuppene på venstre armen oppover, ta en innpust her. Og pust ut, ta med deg venstre handa di ned igjen. Sett tærne i på høyre foten, og så skyver du fra og finner veien fram til stående forverbøy. Med en god bøy på knærne dine. Sving deg litt fra side til side. Og så ruller du deg rolig opp til stående. Rull et par ganger på skuldrene dine, begge veiene. Og vi kjører to runder med halv solhilsen. Pust inn, strekk armene dine opp. Pust ut, kom fram til foroverbøy. Pust inn, halvveis løft, lang rygg.
Og pust ut, slipp deg fram. Pust inn, kom helt opp igjen, strekk opp. Og pust ut, hendene ned foran hjertet, tøm ut all lufta. Og igjen, pust inn, strekk deg lang. Pust ut, bøy på knærne, farvebøy. Pust inn, halvveis løft, skuldrene bort fra ørene. Pust ut, slipp deg rolig fram. Og pust inn, kom helt opp igjen i stående. Og pust ut, hendene ned foran hjertet. Da gjør vi oss klar til de her to rundene med Tabata. Og de to første øvelsene vi skal ha i den første runden, det er at vi skal jogge lett på stedet. Eventuelt kan du klappe deg på lårene. Det gjør vi de første 20 sekunder. Neste øvelse, har vi 10 sekunder pause før neste øvelse. Og neste øvelse, stiller du deg med beina i god avstand, flytter vekta litt bak på hælen, og senker deg ned, skyver hoftene og rumpa bak, løfter brystet fram, og går fra side til side, sånn som det her. Så pass på å få vekta litt bak her. Ok, er du klar? Da setter jeg på appen min. Vi har 10 sekunder forberedelse. Da teller deg ned. Starter vi med lett jogg eller klapp på låret. Da vi går i gang. Her, opp. Få i gang blodsirkulasjonen, hjertepumpa, pulsen. 5 sekunder igjen. Da har vi 10 sekunder pause. Vi gjør oss klar til neste øvelse. God avstand mellom beina. Vekta bak på hælen. Og vi går fra side til side. Her liker jeg å puste ut når jeg bøyer meg, eller når jeg går ned. Og gjerne med åpen munn. Pass på at du har brystet fram. 2 sekunder igjen. Og pause. 10 sekunder, så har vi lett jogg igjen. Kan rulle litt på skuldrene dine. Vi gjør oss klar. Lett jobb eller klapp på lår. Da er det 5 sekunder igjen. Pause. Vi lar brannpusten i hvert fall. Og vi gjør oss klar til her øvelsen igjen. Ok. Vi går i gang. Og du kjører det tempo du vil. Hvis du vil gjøre det litt saktere, så er det helt ok. Det er du som styrer på hvor langt ned du går. Ok. 10 sekunder pause. Før vi igjen skal ut på joggetur eller gåtur. Ok. Og her da, styr tempoet selv. Kanskje du vil gå litt fortere? Eller litt saktere? Fem sekunder igjen. Ok, 10 sekunder pause. Og vi gjør oss klar. Ok. Jeg kjenner det veldig godt på innsida av lårene. Kanskje flere enn meg som kjenner det. Da er det pause. Siste gang med lett jogg. Så vi har bare én runde nå igjen. 3, 2, 1. Her vi kjører. Det er flere som har lyst til å være med her. Mabban bare har en kjempesøkt bokser. Ok. Der. Det var det siste runde med denne her. Varianten av sideutfall.
vet hvem som kommer til å få gangsperret på innsiden av lårene i morgen. Ok, 3 sekunder igjen, og så har vi en pause før neste runde. Der, ding, ding, ding. Det var tegnet på at denne runden var over. Og så, før vi gjør neste runde, en kort pause. Mens jeg forklarer de to neste øvelsene. Da skal vi ned på matta. Og i den første så kan du velge om du vil holde planken her. Mer som statisk. Denne varianten i 20 sekunder. Hold ned under skuldrene. Skyv gulvet fra deg. Pass på at du ikke vil henge den med rumpa. Skyv gulvet, sug magen inn. Eller så kan du jo velge å holde underarmsplanken. Eller skyve albuen ned. Og klart blir det tungt, legg knærne ned i matta. Det var første øvelsen. Flytt unna litt. Der. Den neste øvelse for ryggen. Kom ned på magen. Strekk armene fram. Så løfter du høyre arm, venstre fot. Senke. Venstre arm, høyre fot. Og variere her. Ok. Da setter vi i gang. Og du kan jo også variere mellom sånn, høy planke og underarmsplanke. Vi skal jo gjøre 4 runder med hver øvelse. Ok. Da har vi noen sekunder på å forberede oss. Før vi setter i gang, er du klar? Jeg går inn i full planken her først. Holder. La nakken være i forlengelse av ryggsøylen, uansett om du er på håndflatene eller underarmene. Og det her å skyve gulvet fra deg. Sterke armer. Tre sekunder igjen. Og legg knærne ned. Senk deg ned på magen. Og så strekker du armene fram. Gjør deg klar. Løfte motsatt arm og fot. Her da styrer du tempoet selv. Fem sekunder. Gjør deg klar, finn veien opp, enten planke eller underarmsplanke. Og når vi holder statiske stillinger, så er det veldig fort at man holder pusten også. Så kjenn at du puster rolig inn og ut. Slapp av i kjeven din. Ok. Ned på magen igjen. Strekk armene fram. Hoftene litt fra side til side. Og vi løfter. Og nå tordner det. Fantastisk. Ok, igjen variant av planken. Nå tror jeg tar en underarmsplanke denne gangen. Ok, klar. Gjerne pust ut med åpen munn. Men prøv å puste inn gjennom nesen. Ok, senk deg ned på magen. Og løft. Da er det siste runde med planken. Jeg tar igjen underarm. Her får du jo virkelig jobba med hele kroppen, men som sagt, hvis du kjenner at du vil henge den, så er det bedre å legge knærne litt nedi
Pass på ryggen din. Okej. Okay. Då sista runden med den här arm- och fothäv. Var vi ferdig. Før du nå veier deg opp igjen, så ta en liten stund her i den vi kaller for krokodillen. Bare hvil panna di oppå håndflatene dine. Rull hoftene litt fra side til side. Ta en rolig pust inn gjennom nesen din. Og slipp lufta ut og la kroppen få bare synke ned i all sin tyngde ned mot matta. Bruk kjeven litt fra side til side, ikke noe du slapper av i ansiktet. Og herifra kan du finne veien inn til svinksen. Der du legger albuene dine under skuldrene, hendene i skulderbreddes avstand. Ruller skuldrene bort fra ørene dine. Løfter brystet fram. Skyv skambeinet liksom lett nedover mot gulvet. Og et par rolige dype pust her. Og så kommer du ned med overkroppen, sett hendene dine ved brystet og skyv deg veldig sakte nå. Sånn at ryggsøyen på en måte liksom får tid til å vende seg til å gå fra en liten bakoverbøy til en foroverbøy. Så igjen, skyv deg ned her. Kanskje kjenner du at jeg trenger et par katt og ku. Eller kanskje en hund som ser ned. Så nå gjør det som du trenger akkurat nå. Jeg har en variant av katt og ku som jeg liker ganske godt, og det er rett og slett at jeg ligger nesten sånn i barnet. Sånn som det her på underarmene. Og de siste minuttene her nå, så tenkte jeg vi kunne avslutte i sittende, i lett sittestilling. Her gjerne har jeg teppet under baken din. Forleng ryggen. Slipp skuldrene ned. Plasser fingertuppene dine ut fra kroppen. Legg haken ned mot brystet. Pust inn. Og ut. Kom tilbake opp igjen mot midten. Ta med det høyre øret over mot høyre skulder. Opp mot midten. Venstre øre, venstre skulder. Opp mot midten. Ta en innpust, strekk armene dine oppover mot taket. Pust ut, kom inn i en vridning. Ta med deg venstre hånd på høyre lår, høyre hånd bak. På neste innpust, strekk deg opp igjen mot taket og gå over til andre siden. Vi flyter den her et par ganger til. Pust inn, strekk opp. Pust ut, og vri. Pust inn. Og ut. Gjerne lukk øynene dine. Tilbake mot midten. Rull noen ganger på skuldrene dine. Begge veiene.
et lite øyeblikk her. Bare hvil hendene dine i fanget eller på knærne dine. Lukk øynene dine. Legg merke til kontakten med underlaget ditt. Lyder du hører rundt deg. Pusten din som ruller inn og ut. Kanskje spørre deg selv, hva kan jeg gjøre for å ta best mulig vare på meg selv i dag og i dagene som kommer? Kanskje til og med finne frem et penn og papir og skrive litt ned. Hva det du trenger for å ha det godt? Kan du samle hendene dine foran hjertet? Hvis øynene dine er lukket, så kan du lukke dem opp igjen nå. Tusen hjertelig takk for at du var med meg på matta i dag, i både tordenvær og hundebjeffing og regn. Jeg håper du er god og varm i kroppen, og jeg håper du har litt gangsperre i morgen også. Fra mitt hjerte til ditt hjerte. Namaste.